Nå driver jeg og vurderer fælt her. Jeg har ligget i soveposen ganske lenge. Det er ikke så kaldt, men jeg skjelver og føler meg dårlig. Fordi jeg har vært ute, og jeg har vært ute når det har vært veldig mye kaldere enn det er nå, og hatt det helt fint. Så jeg tror rett og slett det jeg skal pakke sammen. Pakke sammen og prøve å finne veien hjem. Fordi nå sitter jeg nesten i bålet, og jeg føler meg dritkald. Jeg vet at jeg ikke er våt eller noe, så det skal jo liksom ikke være noe hypotermi eller noe sånne ting. Men jeg har liksom vært litt ute av det i hele dag. Men liksom ikke følt meg dårlig. Jeg har en dårlig magefølelse hvis jeg ikke hører på kroppen heller. For alt jeg vet, det hadde sikkert gått bra, men det er ikke noe vits å riske det heller. Jeg har kids og kone og bikkjer og forpliktelser og så da blir det sånn. Så får vi live to fight another day, tror jeg. Faen, ass. Jeg tenkte jeg skulle ta en liten recap fra den turen. Det er jo første turen som jeg har følt på at jeg har måttet pakke sammen og reise hjem tidligere enn planlagt. Først og fremst fordi energinivået det sank gradvis utover dagen. Jeg lå jo i soveposen og skalv og følte meg dårlig. Og det var jo ikke så kaldt. Det var jo det som kanskje gjorde at det gikk av noen varsellamper i huet på meg, for at jeg merket at jeg skjelver ikke fordi jeg er kald. Det var noe annet. Så jeg pakket da sammen, fant veien ut. Det området jeg var i, det er jo et område som jeg har vært masse i, og som jeg er veldig kjent i, så jeg hadde ingen bekymringer for at jeg kom til å finne veien ut da, selv når det var stappmørkt. Kom hjem, hoppet i dusjen og tenkte litt varme, da blir jeg sikkert bedre. Og det ble jeg ikke. Det var et eller annet, noe virus eller noe sykdom eller hva enn det var, fordi nå er det jo en uke etter den turen, og jeg er jo fortsatt ikke helt i slag. Det er jo litt sår hals, og man har litt dårlig energi og sånne ting, så det var jo ikke noe alvorlig, men altså, det var såpass ubehagelig at jeg valgte jo da å reise hjem da. De sier jo at det ikke er noe skam å snu, og jeg er 100% enig, men samtidig så synes jeg det var flaut. Jeg skammet meg litt,
jeg jobbet mye med meg selv for å ta den avgjørelsen om å faktisk reise hjem. Jeg har vært innom tanken på at bare dette her børster jeg under teppet. Og dette her var en video som ikke trenger å se dagens lys. Jeg tenker siden jeg har bestemt meg for å dele mitt friluftsliv, og det er første gangen som jeg har måttet da reise hjem tidlig, så kjente jeg på at det var på sin plass å dele det også. Jeg merket jo også når jeg har sittet og klippet sammen den videoen, at jeg var jo ikke helt på. Det var veldig sånn, jeg slenger kameraet her, det blir bra, bare la meg bli ferdig liksom. At jeg prøvde å bruke minst energi på det da. Selv om energi er jo ikke et problem for meg, det er nok av det. Så har jeg jo merket det både på turen og i ettertid da, at formen var ikke der, energien var ikke der, hverken for tur i seg selv, eller da lage det innholdet da. Når det kommer til innhold da, når jeg har liksom klippet sammen dette her, så var det jo også riktig å ikke børste den under teppet, selvfølgelig. Det er en del av historien. Men jeg tror ikke jeg kommer til å fortsette i den stilen. Jeg tror det kommer til å bli litt sånn som jeg har gjort for det meste. Vi har jo sånn som Femundsmarka-videoen, der er det jo litt skravling, men det også blir litt annerledes. Men det blir nok å fortsette den stilen som jeg har gjort da. Og rett og slett vise hvordan jeg er når jeg er alene på tur. Dere får bli med på den turen litt sånn flue på veggen. Fordi det kommer jo noen gloser, og det kommer noen kommentarer og sånne ting, men det hadde det gjort uansett om kameraet hadde vært der eller ikke. Så jeg håper dere overlever en sånn video, og så lover jeg å komme sterkere tilbake i neste. Kommenter gjerne hvis dere har noen spørsmål, eller hva dere vil se mer av, hva dere ikke vil se mer av. Så skal jeg sitte her og kaste kubber litt til, og så ses vi i neste.